Hjertelig velkommen til Sølvberget, Stavanger Bibliotek og Kulturhus. Mitt navn Anne Liv Tønnesen, og jeg leder for opplevelse på Sølvberget. Det en opplevelse å få lov å ha dere her en hel dag. Dere også veldig tett på et stort jubileum i dette huset. Det benytter jeg anledningen til å si. 4. november huset 30 år gammelt. Da skal vi jubilere i Stavanger for alle som bor i byen. Men dette samarbeidet med Norsk Klimastiftelse, som har hovedkontoret sitt i Bergen, det vi veldig glad for. Sølvberget også en kunnskapsbedrift, og vi i store endringer. Biblioteken i store endringer, akkurat som dere skal snakke om i dag. De spurte oss om dette kunne være et tema å ha på et åpent møte i Sølvberget. Det ville vi gjerne. Det fint at offentlige bygg blir brukt på denne måten, og at de som har lyst kan komme og høre. Klimastiftelsen samarbeider nettopp med utdanningsinstitusjoner, forskningssenter i Norge og blant annet Universitetet i Stavanger. Så jeg ønsker dere en flott dag med mye spennende foredrag. Og så gir jeg ordet til deg, Anne Jortveit, som prosjektleder for klimafrokostene. Vær så god. Takk. Tusen takk til Sølvberget Stavanger Bibliotek og Kulturhus for at dere setter dette tema på dagsorden i dag sammen med oss. Og Sølvberget har jo ord på seg i Norge i bibliotekverden for å være et sted med veldig høyt under taket. At man glad i meningsutveksling, og det viktig. Ikke minst når det gjelder et tema som dette. Så derfor ønsker Norsk Klimastiftelse å belyse dette emnet akkurat her. Og så setter vi pris på at det så mange kapasiteter som stiller opp tidlig på morgenen for å være med og dele kunnskap og meninger. Det bra. Og at folk dukker opp faktisk for å være med på dette her. Og så det jo på sin plass å takke Kavli-fondet, som for fjerde år på rad finansierer den arrangementsserien som vi har i Klimastiftelsen. De har vært med tre år før, og nå i gang med tre nye år med klimafrokost. Så det vi veldig glad for at Kavli-fondet stiller opp på gang etter gang. Så til saken. Det skal dreie seg om oljenæringen og klimaendringene på en og samme gang. Og førstemann ut det Anders Bjartnes. Han redaktør for Energi og Klima, vårt nettsted. Men så han jo også mannen bak det som ble årets nye ord i 2015. Det grønne skiftet. Og det grønne skiftet brukte Anders første gang i en Twitter-melding i 2012. Og så bredde det seg utover, og så ble det da kåret til årets nyår, og alle har jo et forhold til det begrepet nå. Dessuten så har Bjartnes skrevet en bok som heter Det grønne skiftet, og den kan man låne her på Sølvberget bibliotek. Så det bare å gå etterpå. Men Anders, hva kan klimapolitikk, rask teknologiutvikling og mer og rimeligere fornybar energi bety for norsk oljenæring? Det skal du forklare. Vær så god. Takk. Tusen takk. Det er veldig morsomt å være tilbake i Stavanger. Jeg skal forsøke å dra gjennom noen resonemanger her nå på morgenkvisten, og så skal vi se om vi får til litt diskusjonen etterpå med Eirik. Så, punkt 1. Klima og olje henger sammen. En verden som lykkes med i kampen mot klimatrusselen, vil bruke vesentlig mindre fossil energi enn en verden som mislykkes. Dette gjelder kull, det gjelder olje, og det gjelder for gass. Vi kan vise det fram på mange måter. IEA brukes ofte. Et eksempel jeg har tenkt å bare sånn, vise dere kjapt her i dag, det tatt med noen Duplo-klosser. Dette altså, la oss si at dette 100 millioner fat olje om dagen. Det 10 klosser. I 2040 sier IEA at hvis vi på vei mot 2 grader, så har vi tatt bort 1, 2 og 3 sånne klosser, og har ca. 70 millioner fat om dagen igjen i etterspørsel. Og de tre da kan symbolisere Saudi-Arabia, USA og Russland. Det det som på en måte bortfaller i en verden der vi på vei mot 2 og ikke mot 4 grader oppvarming. Sånn at det noen volymer vi snakker om. Så neste punkt. Lykkes klimapolitikken, så faller verdien på olje og gass og kull. Og da med klimapolitikk så mener jeg alt som alle slags politiske inngrep fra på en måte FN-nivået og ned til bystyrer som vedtar et eller annet som påvirker forbruk av fossil energi.
hvor mye mindre verdt fossil energi blir, og hvor raskt verdiene faller, det vet vi ikke. Men sammenhengen, den ubestridt. Og da reiser jo spørsmålet seg, hva med vår norske olje fra Barentshavet i dette lange perspektivet i et fallende marked? Kommer tilbake til det. Neste punkt, utslipp fra produksjonen. Det når oljen brennes at de største utslippene finner sted. Det altså etterspørselen og forbruket som må ned om CO2-avtrykket skal falle så det monner. Olje og produkter laget av olje må erstattes med produkter som ikke har utslipp, hverken når de produseres eller forbrukes. Både Statoil og norske oljepolitikere legger veldig vekt på at utslippene fra produksjon lave i Norge. Og det fint, det ikke noen grunn til å underslå at det bra at det jobbes med egne utslipp. Men det finnes altså ikke noe system som premierer ren olje framfor mindre ren olje i markedet. Krav om transparens til ulike produkter CO2-avtrykk gjennom hele verdikjeden, det en megatrend. Og Lego-klosser en fin måte å bruke olje på. Det nesten karbonlagring. De her 25 år. Lego-klosser varer lenge, men likevel bruker altså Lego masse ressurser på å utvikle klosser av mer bærekraftige materialer. For sånn å få ned klimaavtrykket. Og det den riktige logikken. Lavest mulig utslipp gjennom livsløpet. Vi ser dette her veldig tydelig i diskusjonen om biodrivstoff, for eksempel. Dette kan jo også tenkes å omfatte oljesektoren, men det kreves i så fall at du etablerer et system som ligner på det omstridte regime for opprinnelsesgarantier for kraft. Altså slik at all olje og gass som omsettes i et marked utstyres med en varedeklarasjon som dokumenterer opphav og CO2-avtrykk underveis i produksjonen. Forbrukeren vil da kunne velge mellom russer olje, saudi olje eller kanskje ren norsk olje fra vakre Lofoten. Sånn at du har et valg ved pumpa der du står, ikke sant? Og skal fylle på bilen din. Du kan gjøre et valg. Det valget kan du ikke gjøre nå. Og jeg tror da at det valget folk vil gjøre, hvis du blir eksponert for dette, å si nei takk, jeg velger utslippsfritt. Så, hva skjer med etterspørselen? Det i det store bildet. Det to krefter som virker i hver sin retning. På den ene siden, økonomisk vekst og framgang, befolkningsvekst, flere i middelklassen, dette tilsier økt etterspørsel etter olje og gass, særlig i Asia. På den andre siden så ser vi at liksom klimapolitikk og teknologisk endring driver etterspørselen ned, eller kan trekke etterspørselen ned. Tradisjonelt så har det vært oppfattet at dette skiftet her da, vil komme først i OECD, USA og Europa. Men kanskje det sånn at nye teknologien introduseres minst like raskt i Asia som i den gamle verden. Kommer elbilene fortere i Kina enn i Europa og USA? Det vil være store gevinster av en sånn overgang til fornybar energi og elektrifisering i transporten, ikke minst med tanke på mindre forurensning i byene. Vi så nå, det kom noen tall før helgen nå fra Lancet om liksom helsekostnadene knyttet til forurensning, som jo skremmende, det ekstremt kostbart, og mye lidelse knyttet til det. Så ser vi at det skjer en rask endring. Altså, i Tyskland så har elbiler 1% markedsandel. I Hordaland så har elbilen 50% markedsandel av nybilsalget nå. Dette har skjedd på 5 år. Det fra 0 til 50 på 5 år. En sektor som vi opplyser at det skjer ganske store endringer i raskt, det bybusser. Jeg tror det at vi kan sannsynligvis se at bybusser den delen av transportsektoren som blir først helt elektrifisert. Det har kjempemange fordeler. Hva betyr dette for oljen? Dette vet vi ikke. Det hastigheten på endringene som vil avgjøre hvordan etterspørselen utvikler seg. Gassen på mange måter sett på som liksom den snille fossile fetter. Den møter jo konkurranse fra absolutt alle kanter. I kraftproduksjon, i varme. Når britene får rydda bort alt kullet i sin kraftsektor, som like om hjørnet, så vil hver nye solcelle i England, hver nye vindmølle, bety lavere gassetterspørsel. Utviklingen i det fornybare kan gå og går i mange tilfeller mye fortere enn i den tradisjonelle energisektoren. Det tar kortere tid å bygge ut. I Kina så installeres det i år, altså i dette kalenderåret,
like mye solenergi som Tyskland har bygd siden starten. Ikke sant? Da de begynte med dette. Det sier noe om endringshastigheten. Og det som snart skjer i det fornybare og nye, det påvirker rammene for det fossile og gamle veldig raskt og veldig uoversiktlig. Oppsummert, hva som skjer på etterspørselssiden, det altså en stor og økende usikkerhet. Så skal vi snakke litt om hva skal vi si, klimarisiko og strategiske valg. Og når vi snakker om klimarisiko knyttet til olje, så handler det om hvordan summen av klimapolitikk og teknologisk endring påvirker rammene. I møte med dette her så lister Dieter Helm, som er en sånn britisk energisynser med gode akademiske kredensialer, opp tre alternativer i en bok som han skrev i vinter. Vi kan fortsette som før, altså ignorere klima, håpe at alt dette maset går over. Man kan omstille seg gradvis til fornybar energi. Eller man kan høste av eksisterende produksjon, betale ut mest mulig utbytte og styre mot avvikling. Harvest and exit er den siste varianten. Alternativ 1 er ikke gangbart som alternativ for et sivilisert land som Norge. Men leser vi liksom intervjuet med Søviknes, så er det jo langt på vei der han er. Det er ingen tegn, altså oljepolitikken skal fortsette i samme spor, ganske upåvirket av endrede omgivelser. Det er ingen tegn i den norske petroleumspolitikken så langt til at liksom den store konsensus, Arbeiderpartiet, Høyre, NHO og LO, har latt Parisavtalens mål forme den konkrete politikken. Blant oljeselskapene så er det en del selskaper som fortsatt holder seg til alternativ 1. Det er et skisma mellom, sånn som jeg leser det, mellom de amerikanske og de europeiske i stor grad. Total Shell og Statoil er mer siviliserte enn Chevron og Exxon er. Og for siviliserte oljeselskaper så er det på mange måter alternativ, eller en kombinasjon da, i alternativ 2 og alternativ 3 som gjelder. Og denne alternativ 3, altså høsting og styrt avvikling, det kan være en helt ordentlig strategi fra et eierståsted, men det er veldig lite attraktivt for selskapene og selskapets ledelse og ansatte. Ikke sant? Da er det egentlig det er evig dømt sparing og nedbemanning og dårligere sluttpakker etter hvert som året går, og bare utbytte over til eierne. Det er ingen som vil ha det sånn i en virksomhet. Så det eneste reelle alternativet egentlig, det er altså en omstilling som innebærer at den gradvis går over mot det fornybare. Og der er det et stikkord som jeg har tenkt som jeg nevner for dere, og det er noe jeg liksom observerer de siste årene veldig sterkt, og det er en mentalitetsendring som handler om at en tradisjonelt tidligere oppfattet olje, kull og gass som ressurser som gradvis ville stige verdi. Priskurvene ville peke oppover, etterspørselen oppover, klima, det er ikke noe vi behøver å bry oss så mye om. Typisk eksempel på sånn tenkning, det er Ola Borten Moes oljemelding fra noen år tilbake. Intervjuer med Helge Lund fra den samme perioden. Denne måten å tenke på er gått ut på dato. Og det ser vi når Eldar Sætre omstiller Statoil, og vi ser når Shell for eksempel snakker. Altså, fremoverlente oljefolk forstår at de jobber i en solnedgangsindustri, men vil ikke si det høyt. Alternativet er omstilling eller langsom død. Men fortsatt så går altså nesten alle investeringsmidlene til det fossile, og der tar jeg fram legoklossene mine på nytt. Ikke sant? Den gule er det fossile, og det grønne er det fornybare, og dette er fordelingen Statoil ser for seg av sine investeringsvolumer i 2030. Altså 85, jeg kunne ha latt den ene halve her være grønn nå, da, så her er det 20%, men her er det 15%. Det er på en måte målet om hvordan man skal vri investeringene fra noe som nå er nesten ingenting i denne sammenhengen, til noe som blir 15-20% om 13-14 år. Det kan være at en sånn fordeling hadde vært mer riktig. 85-15 den andre veien. Ikke sant? At du gjør en omstilling som forandrer dette bildet, slik at en putte mye mer inn i det fornybare. Så, til slutt, så litt om de politiske valgene for Norge som vi står oppe i. Det kan være, altså vi,
vi må avrunde Stavanger, si det i Stavanger da, ikke sant? Jeg en stor beundrer av Gunnar Berge, av mange grunner. Det noe samfunnsbyggende over den måten den har liksom tatt tak i hele dette feltet på, klart å utvikle ting sammen med ikke sant, i god fellesskap, sørget for at penger havner i fellesskapet og så videre. Så må vi da klare å avrunde oljealderen med like stor suksess som vi bygde den opp. Og det jo ikke noe liten oppgave. Det en kjempeoppgave. Hvordan gjør vi det? Og petroleumspolitikken har jo da bygd historisk på forutsetningen om økende etterspørsel, økende priser, forventning om fremtidig lønnsomhet. Dette da jeg mener vi nå må stille spørsmålstegn ved om det riktig lenger. Ikke sant? I lys av klimapolitikk og ny teknologi, forutsetningene annerledes enn de var. Så hva betyr det å utvikle en oljepolitikk som samsvarer med Parisavtalens mål? Svaret jo ikke så lett å gi, men vi må innrette oss på en verden der olje og gass gradvis blir mindre verdt, og etterspørselen faller. Så kommer det opp noen spørsmål som vi sikkert kommer nærmere inn på senere. Hvordan maksimerer vi grunnrenta fra eksisterende produksjon, altså sørge for at mest mulig havner hos fellesskapet av det vi har igjen? Lønnsemd. Sånn oljeskattesystemet bygd opp, så reinvesterer vi nå statens penger i ny oljeaktivitet. Satt på spissen, risikerer vi å kaste gode penger etter dårlige. Hvordan skal vi fordele risikoen mellom selskaper og samfunn? Oljeskattesystemet nøkkel. Og et ytterligere spørsmål. Når slutter vi å investere i produksjon med lang tidshorisont? Og jeg tror tidsaspektet her viktig. Det ingen grunn til å tro at vi liksom får noe sånn knekk som gjør at ting blir veldig snudd på huet i løpet av liksom 5 år. Men når vi ser frem mot 2030-2040, dette langsiktig virksomhet, så kan altså verden se veldig annerledes ut. 2030-2024 konsesjonsrunde Lofoten handler om investeringer som gjøres med sikte på inntjening fra 2030-40 fremover. Politikken som vi former nå vil altså ha konsekvenser i veldig lang tid frem. Og da, dette må vi tenke over som samfunn. Som samfunn, altså noen av oss har jo masen dette en stund, men som samfunn så har vi så vidt begynt diskusjonen om hva dette betyr. Kommer ikke unna at klima og olje henger sammen. Så da kan vi jo ta legoklossen helt til slutt igjen da. Ikke sant? La oss si at dette her nå verdens samlet utslipp. De har økt, ikke sant? De har økt voldsomt opp, og så har de flate siste årene. Så ser vi at frem mot slutten av århundret her, da, så skal vi liksom få dette her til å falle litt sånn smått. Og så må det akselerere kraftig, da, ikke sant? Mot midten av århundret, videre frem. Og når vi kommer mot så 50 år frem i tid, da, som jo for så vidt ikke er så veldig lang tid egentlig, så kan det ikke være fossil energiforbruk igjen i det hele tatt. Og det rammen vi må forstå oljesektoren i Norge innenfor. Takk skal dere ha. Bare et spørsmål til deg, Anders, før du går ned. Hvis du ser på den letingen som foregår i Barentshavet i dag, så pløyer man jo penger inn i leting. Hvis man finner noe, så pløyer man da penger inn i investering. Og da vil det ta en sånn 10, 12, 13 år før man kan høste, altså få oljen opp ut i markedet og begynne å sende den første regningen. Hva vet man om oljeprisen da, om 12, 13 år og etterspørsel? Det vet jo nesten ingenting om. Det jo ingen, det jo supervanskelig å spå her. Det vi har sett jo det at den skifertrafikken i USA har dratt dette ned. Og det skjer en veldig sånn teknologisk endring som sannsynligvis gjør at det blir billigere. Altså at prisene blir lavere da. Hva som skjer på etterspørselssiden i dette perspektivet, det tenker jeg jeg tror vel ikke at hvis du liksom ser på denne siden 2025, så tror jeg det veldig store grunner til å tro at vi får noe sånn veldig fall. Men hvis du får da denne akselererende endringen i transportsektor og sånt nå fram, sånn, at du kommer opp på liksom meningsfulle markedsandeler for elbiler, at det blir dominerende i Kina for eksempel i 2025-2030, så kan dette bikke fort.
Men dette jo veldig vanskelig. Takk skal du ha, Anders. Du kommer opp igjen etterpå for å diskutere med Statoil, men det gjør det jo veldig vanskelig å sitte på et kontor i Statoil og diskutere hva prisen når man skal vurdere investeringsbeslutning. Så det skal Eirik Værnes, som sjeføkonom i Statoil, si noe meningsfylt om. For å leve av et produkt som verden må ha betraktelig mye mindre av på kortest mulig tid, det utfordrer jo både forretningsmodellene og evnen til omstilling og nytenking. Det vet jo alle som sitter i toppen av et oljeselskap i dag, og det skal du forklare mer om, Eirik Værnes. Hvordan påvirker klimapolitikken og målene i Parisavtalen Statoils fremtidsplaner? Skal du bygge Lego du også? Ja da, jeg må jo det. Ja, vær så god. Jo da, nei, det er ikke så enkelt å predikere hverken etterspørsel etter ny fornybar elektrisitet, eller olje eller gass, eller priser på disse produktene fremover. Men vi kan ikke la være å forsøke, og det er en av de oppgavene som jeg har, det er å forsøke å si noe om hvordan markedsutviklingen for våre produkter og andre energikilder kan utvikle seg fremover. Takk for invitasjonen. Jeg skal forsøke å si litt om hvordan vi ser verden, og litt om hvordan vårt syn på verden muligens har påvirket beslutningstakene i Statoil når det gjelder vår skjerping av strategien, spissingen av vår strategi, som vi er midt inne i, og som ikke er mitt ansvar, men jeg registrerer at de trolig hører litt på det vi sier i mitt miljø. Jeg leder markedsanalysemiljøet i Statoil, og er selskapets sjeføkonom. Vi er i en fase der vi går fra å være et olje- og gassselskap til et bredt energiselskap. Vi er i rask omstilling. Vi har som visjon at vi skal fortsette å levere energi og karboneffektiv olje og gass. Vi har en ambisjon om en kraftig vekst i fornybar energi og nye energiløsninger. Det er ny fornybar energi, som vi sier, primært sol og vind, og nye energiløsninger fremover, både når det gjelder hva vi investerer i og hva vi forsker på. Og det kan hende hvis vi lykkes med å finne lønnsomme prosjekter, og det er ikke enkelt, men hvis vi lykkes med å finne lønnsomme prosjekter innen nye energiløsninger, så kan det hende vi skal investere 100 milliarder kroner de neste 13 årene. Det er mye, det er 20 millioner kroner hver dag. Og det er ikke så mange om noen ny fornybar energiselskaper i Skandinavia som snakker om den type aktivitet. Og det skal vi gjøre da i tillegg til alt det vi skal investere i olje og gass. Det vi er veldig tydelige på, det er at fremtiden er usikker. Vi må, som et ansvarlig børsnotert selskap med lønnsomhet som nøkkelindikator, ta høyde for ulike utfall og muligheter. Det er ikke gitt. Det er veldig langt fra gitt at Paris forpliktelsene blir oppfylt, at 2-graders målet, som er noe annet, nås, eller at enda strengere ambisjoner, som også er noe annet, blir realisert. Vi legger i vår tilpasning til grunn en mye strengere global klimapolitikk enn den som faktisk føres. PT. Mye strengere. Og det er grunn til å minne om at vi også legger til grunn en strengere klimapolitikk enn den som i gjennomsnitt føres i Norge. I landbruksfylket Rogaland så går det jo an å minne om at landbruket betaler ikke CO2-avgift i Norge. Selv om vi skulle ønske en løsning der Parisavtalens mål og ambisjoner ble oppnått, så er ikke det gitt at det blir sånn. Det er ikke alt vi ønsker oss til jul som vi kan forvente å få. Og derfor så må vi reflektere over det faktum at verden kan gå helt annerledes. Og som en del av det så har vi laget masse analyser i de siste årene der vi predikerer den mulige utviklingen i verdens energimarkeder og energietterspørsel, og har etablert tre veldig ulike historier og scenarier om hvor den utviklingen kan gå. Vi kaller det for rivalry, reform og renewal. Jeg kommer til å snakke mest om renewal, som er da et scenario som er konsistent med 2-gradersmålet. Det er det ene som er konsistent med 2-gradersmålet, de andre er ikke. Og Parisavtalens forpliktelser, det landene har sagt de skal gjøre, er veldig langt fra å levere på 2-gradersmålet, bare så er jeg klar over det. Det må mye mer til. Alle disse scenariene, alt vi ser, indikerer mye kraftigere vekst i ny fornybar energi enn i andre energikilder. Men kraftigst selvfølgelig i det som leverer på 2-gradersmålet. To av disse scenariene, det som kaller renewal og det som heter reform, innebærer mye høyere karbonpriser globalt enn det vi har i dag. To av de.
I det tredje vil det også være mye høyere karbonpriser, for eksempel i Europa og Nord-Amerika, men ikke globalt. Renewal-scenariet, 2-grader-scenariet, som var det Anders snakket om, er ekstremt krevende. Det er ikke en tur i parken, som engelskmennene sier. Det er definitivt ikke gitt at utviklingen går dit. Det er ikke engang sannsynlig, men det er mulig. Det scenariet, for å illustrere hva det betyr, det betyr at i det scenariet vårt så har vi altså reduksjon i samlet energietterspørsel fra nå til 2050. Reduksjon. Til tross for at verdensøkonomien er mer enn 2,5 gang så stor, verdens bruttonasjonalprodukt, vi er 2,5 milliarder flere mennesker som etterspør varer, tjenester og aktiviteter, for eksempel det å fly til Lofoten som turist om sommeren. Alle typer aktiviteter, varer og tjenester som krever energi. Det skal vi altså klare å levere, på den etterspørselen, med mindre tilbud av energi. Vi forutsetter dobling av farten i elektrifisering. I dag er det sånn at 20% av verdens energiforbruk er elektrisitet. I den norske debatten så høres det ofte ut som om alt er elektrisitet. Det er ikke det. 20%. 80% er ikke. Går vi til 2050 i det scenariet, så er 70% ikke elektrisitet og 30% elektrisitet. Og det er en dobling av raten av elektrifisering i forhold til det vi har sett historisk. Vi har 50% global elbilandel i 2030 i nybilsalget i det scenariet. Og vi har 90% av verdens bilflåte elektrisk fra 2040 og utover. I dag er det fremdeles sånn at det selges 60 store SUV-er for hver elbil i USA. Og det selges 25 store SUV-er, og større enn tidligere på grunn av lavere oljepris i Kina enn hver enkelt elbil. Heldigvis går endringen fort, men den må gå dramatisk mye fortere. Og Hordaland er et interessant eksempel, men ikke noe mer enn det. 50% av elektrisiteten vil være levert fra sol og vind i 2050 i dette scenariet. 50% av elektrisiteten, ikke kapasiteten, men elektrisiteten, når du tar høyde for at solen skinner halve døgnet i gjennomsnitt over hele verden, og vinden ikke alltid blåser, så det er en utfordring. Vi har nedgang i oljeetterspørselen fra lufttrafikk og godstransport, til tross for den enorme økningen som vi kan forvente i den type aktivitet. Det kan hende vi har 3 ganger så mange fly som flyr, de 9,5 milliarder menneskene i verden i 2050. Og det skal vi klare med lavere oljeforbruk. Vi har $150, altså 1200-1500 kroner, i global karbonpris. Tror dere det er enkelt å få til? Når det er mellom 0 og 500 i Norge i dag. Vi bygger tilsvarende et Mongstad-anlegg for karbonfangst og lagring, 1 million tonn per år. Det bygger vi hver 8. dag fra nå til 2050 for å ta ut den nødvendige karbonene for å komme ned. Dette er ikke en tur i parken. Det er en massiv radikal omstilling og en mulighet, definitivt ikke sikkert. Hvis vi kommer dit og er på vei mot 2-gradersmålet, så har vi fall i global oljeetterspørsel, og da tidligere enn det Anders sier. Hvis vi skal nå dette, så må oljeetterspørselen nå en topp tidlig på 2020-tallet. Akkurat nå så øker han kraftig. Han øker omtrent like kraftig nå hvert år som hele norsk oljeproduksjon. Vi skal ned 35% i 2050 i det scenariet. Fra ca. 100 millioner fat til 63-65. Nå skal jeg begynne snart å begynne å bruke dette. Gass etterspørselen skal ned 15%. Det betyr at det er et massivt behov for investeringer, også i ny olje og gass, til 2050. Fordi at produksjonen faller mye raskere enn etterspørselen, selv når den faller last, hvis vi stoppte å gjøre noe. 3, 2, 4, 6, 8, 9, 10. Dette er dagens oljeetterspørsel. I det fornybar-scenariet så har Anders rett. Står igjen med ca. 70-65% i 2050. Og det var med alle de enorme utfordringene som jeg snakket om. Hvis vi stoppet å investere i dag, så ville produksjonen falle mye raskere, og vi ville kanskje produsere det. Dette er den oljen og gassen som vi ikke vil levere i 2050, men som vil bli etterspurt i 2050 i et 2-graderscenario. Det tilsvarer 5 ganger Saudi-Arabia. Det er økt oljeutvinning fra eksisterende felt. Det er å investere i de ressursene som vi vet finnes, men som ikke er klar for produksjon. Og det er å finne noe nytt som er energi- og karboneffektivt. Det må vi gjøre samtidig som vi 40-dobler produksjonen av solkraft, og 17-dobler, 18-dobler, 20-dobler produksjonen av elektrisitet. Alt det må vi gjøre i et 2-graderscenario.
Dette, by the way, er mye olje. Det, cirka, det kan være 600 milliarder fat olje. Det er 50% mer enn OPEC har produsert de siste 35 årene. Det må verden levere i ny olje de neste 35 årene. Ikke enkelt, ikke lett, ikke så godt å si hvor det skal komme fra. Og det er bare en av mulighetene, det kan hende vi trenger mer. Så derfor så betyr det noe hvordan denne og den oljen og gassen produseres, hvor den produseres, og hvem som produserer den. Og vår strategi, Statoils strategi, er rettet inn mot å være robust for alle disse mulige utfallene, inklusive dette scenariet. Vi skal utvikle selskapet i tråd med ambisjonene i Parisavtalen, og vi skal være en pådriver for endring. Og det er vi. Og så er vi veldig forberedt for masse overraskelser. Vi aner ikke hvordan verden kommer til å se ut i 2050, men vi forsøker å være robust for ulike utfall. Vi er forberedt på endringer i energisystemene, vi forbereder oss på at det kan være krevende å erstatte denne oljeproduksjonen med å finne nye ressurser. Vi er forberedt på at markedene svinger, og at kostnadsnivået må holdes lavt. Og det fremstilles som om Barentshavet per definisjon er dyrt. Endringen i olje- og gassindustrien de siste årene har gjort at, at den prisen som, som kreves for å være lønnsom, at Johan Castberg-feltet skal være lønnsomt, den har gått ned fra ca. 80 til ned mot 30 dollar fat, og vi er ikke ferdige enda. Endringen i olje- og gassindustrien på kostnadssiden er sterkere de siste årene enn på kostnadsutviklingen på sol og vind. Det er ikke gitt at alt i Barentshavet er dyrt. Vi er også forberedt på at lavutslippsomstillingen skaper nye muligheter, og vi skal fortsette å forme energifremtiden. Det kommer vi til å gjøre ved å videreutvikle norsk sokkel. Vi kommer til å videreutvikle våre eksisterende og utvalgte nye posisjoner i internasjonal olje og gass. Og vi kommer til å skape en svær ny industriell posisjon i nye energiløsninger. Og det er både ny fornybar elektrisitet, men det er også nye lavutslippsløsninger og kombinasjon av fossile brensler med karbonfangst og lagring, for eksempel. Og som en del av det, så har vi da også etablert et veldig ambisiøst klimaveikart, som en del av vår skjerpete strategi. Vi har en ambisjon om å redusere CO2-utslippene våre med 3 millioner tonn per år, frem til 2030. Det tilsvarer at vi i 2030 har tatt ut 1,5 millioner biler av flåten hvert år. Det er da i vår egen produksjon. Vi skal redusere utslippsintensiteten vår, som i dag er nesten halvparten av det globale gjennomsnittet, ca. 10 kilo per fat CO2 slipper vi ut i vår produksjon. Den skal vi redusere med 20% til 8. Og det har selvfølgelig implikasjoner av den betydningen at vi kommer ikke til å vurdere å gå inn i oljesand. Vi leter ikke etter tungolje, og vi kommer til å satse veldig på energieffektiv utvinning av olje og gass for å holde CO2-utslippene nede. Vi har sagt at kanskje 15-20% av våre samlede investeringer, det er altså disse 100 milliarder kronene, i 2030 vil være, frem til 2030 er det 100 milliarder kroner, det skal være i lønnsom ny energi. Lønnsom er nøkkelord. Det er ikke så enkelt å finne prosjekter som er lønnsomme. Ingen som vet hva elektrisitetsprisen er når halvparten av verdens elektrisitet produseres med noe som ikke koster noen ting å produsere, nemlig sol og vind. Det skal være lønnsomt. Vi satser, og så er det vanskelig å finne prosjektene. Masse av forskningen vår dreies også mot ny energi, men de teknologiske utfordringene på olje og gass er kjempesvære, så vi kommer til å fortsette å forske der også. Vi legger til grunn karbonpris og utslipp, og det tas hensyn til i investeringsbeslutningene våre og i strategi. Vi stresstester porteføljen vår mot klimarisiko, klimaprisrisiko. Vi skal senke utslippene av metan, og vi reduserer faklingen der det fortsatt skjer. I Norge fakler vi jo ikke. Og hvis vi skal lykkes, så må vi endre oss minst like fort og mye fortere enn omgivelsene. Takk for oppmerksomheten. Tusen takk for at du kom, Erik Værnes. Du kan bli stående, for jeg tror Anders Bjartnes har lyst til å utfordre deg på noe, men det som jeg lurer på, du snakker om hvor mye olje man trenger for å nå to, for å liksom ha en viss sjanse for å nå 2-gradersmålet. Hvor mye, hvis man skal nå 1,5-gradersmålet, hvor mye olje trenger man da i 2050? Hvordan ser landbrukssektoren ut i 1,5-gradersmålet? Ja, det vil ikke jeg svare på. Det er klart at det vil være tøffere for mange sektorer. Mm. Vi må satse enda mer på negativ karbonutslipp og karbonfangst. Vi må begynne å plante skog i større grad enn det vi gjør. Vi må ha enda tøffere endringer i etterspørselen. Om vi klarer det, er usikkert.
når vi samtidig skal levere økonomisk vekst. Og så er jo da spørsmålet... Og det viser ikke det siste et alternativ å ikke levere økonomisk vekst. Men så er jo spørsmålet også for en forbrukerside, så er det jo ikke alltid så interessant om hvor, hvor energien kommer fra. Så hvis man tilbyr mer fornybar energi, så har man større sjanse for å lykkes med å nå 2-gradersmål og få folk over på fornybar energi. Hvis de er villige til å betale for det, ja. Og du er i stand til å tilby det på en måte som gjør at du tjener penger på det. Det er ikke et alternativ å tilby noe vi ikke tjener penger på per forventning. Vi tror vi skal tjene penger på det vi holder på med. Men dette også, må det, du... Sånn håper jeg alle næringslivsaktører tenker. Men ikke alle politikere bestandig, men Anders Bjartnes, nå kan dere snakke sammen mens professor Klaus Moen får på seg sin mygg. Nei, altså, det er bare en sånn liten illustrasjon da, ikke sant? Hvis du ser... Vi må fortsette med lekklossene lek. Hvis dette her er behovet for ny oljeinvestering i et 2-graderscenario frem mot 2040-50, så vil dette her være behov i en 4-gradersverden, ikke sant, for nye oljeinvesteringer. Sånn at den differansen her sånn, er jo på en måte av klimarisikoen. Ikke sant? Ja, eller ja, det er risikoen for bortkastet investeringer. Risikoen for bortkastet investeringer. Sånn at hvis du da legger til grunn en sånn business as usual tilnærming, så trenger du investere mye mer i olje og gass. Ja, men det gjør vi ikke. Vi legger ikke til grunn en business as usual bane. Bare så det er veldig, veldig, veldig klart. Men det har da vært den normale tilnærmingen i denne sektoren, inntil relativt nylig, å tenke annerledes rundt dette enn dere gjør nå, og det har jeg gitt dere kredd for mange ganger. Ja, da, og det er jo, altså for mange næringer, og kanskje spesielt for oljenæringen, så er det jo en strategisk kjempeutfordring, det at å gå fra et mindset, et tankesett, der man har trodd at oljeetterspørselen skal vokse jevnt og trutt. Og så har han, må huske på at han, siden 1980, så har han vokst, altså for 35 år siden cirka, så har han vokst fra 60 til 100 millioner fat per dag, og gassetterspørselen tilsvarende. Og nå skal vi kanskje da, i et 2-graderscenario, så skal vi ned tilsvarende. Det er en strategisk omstilling for olje- og gassselskapene, og som vi sliter med, og prøver å finne ut hvordan vi skal tenke det. Det som gjør det ekstra utfordrende er at hvis vi plutselig sluttet, sånn som det finnes sikkert noen i forsamlingen som mener at det burde vi gjøre, slutte å drive med olje og gass på et eller annet tidspunkt ganske snart. Hvis du gjør det, så er utfordringen vår at da havner vi der, og det er etterspørselen. Så den strategiske utfordringen for oss er at vi må investere masse for å levere på den etterspørselen som ikke kan dekkes av det vi i dag produserer fra. Samtidig som topline, altså toppen av etterspørselen, begynner å falle. Det er noe helt nytt, og dette er verdens største marked. Og da får du sånne diskusjoner som harvest and exit, slutt å leite nå for å maksimere verdien av dine ressurser så fort som mulig, eller forsøke å være konkurransedyktig på kostnadssiden og klare å levere det som vil bli etterspørt. Bare en oppfordring helt til slutt, og det er dere sier at dere skal gå etter ting som er liksom lønnsomme innenfor fornybar energi. Og det er helt riktig tenkt etter mitt skjønn. Ja, det håper men det, inntil nå da, så har dere da valgt å jobbe i en nisje som er utrolig smal, da, nemlig offshore vind. Det kan bli stort, selvfølgelig, og det er veldig store framsteg og Hywind, og vi kan applaudere det og sånn. Men skal dere få noe volumvekst der, så må dere få opp dampen innenfor det som heter sol. Og der har dere vært alt for daffe så langt. Jeg registrerer noen endringer at det kommer inn i et solprosjekt, men det er det som kommer til å være den teknologien som snur mest opp ned. Det er godt du er veldig sikker på det, men... Vi gjør litt av begge deler. Vi kommer til å investere mer i solen, og vi kan gjøre det lønnsomt. Det har ikke vært aktuelt. Vi tror vi har et konkurransefortrinn i offshore vind. Vi kan veldig mye om å håndtere marine operasjoner. Der er det plass til og en vilje til å bygge de vindmøllene som er store nok. Det er det ikke på land lenger. Vi kommer sikkert, helt sikkert, til å ha mye aktivitet i karbonfangst og lagring fremover, hvis vi skal nå 2-gradersmålet. Så vi er nødt til å ha det også. Og der kommer vi til å delta på alt. Det kan dere fortsette med en annen gang. Veldig interessant. Tusen takk. Følg oss på Twitter. Vi krangler hver dag. Nei, vi krangler ikke. Professor i petroleumsøkonomi ved Universitetet i Stavanger, eller ved Handelshøyskolen ved Universitetet i Stavanger, Klaus Moen. Du kan komme opp hit. Du har 12 år bak deg som 12-13 som økonom og dels sjefsøkonom i Statoil. Men nå ser du denne næringen mer med akademiske briller. Og da skal du svare på. Hvilke strategiske dilemmaer står oljenæringen overfor i møte med målene i Parisavtalen, teknologiutviklingen og utbredelsen av fornybar energi? I tillegg så skal du svare på. Hvordan vil utviklingen kunne påvirke oljenæringen her i Norge? Vær så god. Det er ikke dårlig. Nesten som muntlig eksamen på 12 minutter.
God morgen alle sammen. Jeg tenkte jeg skulle begynne med å trekke et bakteppe her rett og slett for å minne dere om hva vi har vært igjennom. Jeg satt på Litteraturhuset i Oslo i går og var sammen med han som ansatte meg i min første jobb i Statistisk sentralbyrå tilbake i 1991. Han er nå leder av Venelaget for Olav H. Hauge i Hardanger. Og han kunne minne meg om at han hadde notatboka si med seg. Der hadde han notert fra dagboka til Olav H. Hauge i 1971. For der hadde Olav H. Hauge skrevet om olja, tro det eller ei. Kunne hun ikke ha fenje våre der hun ligger? Fint å ha litt olje på lur om 100 år når jorda er tom. Hvorfor kasta seg over olja og selge hun til amerikanerne og late 90% gå i deg? Spreie hun rundt i været og vært brennt opp av luksusbiler og krigsmaskiner? Du snakker om dårskap. Så. Og her står vi i dag. Dette var i de dager at oljeproduksjonen startet fra norsk sokkel. Ekofiskfeltet var som kjent det første, og siden så har, som enkelte har vært inne på, historien om oljenæringen generelt, og i Norge også, har vært en eneste lang opptur, rett og slett. Vi har hatt noen skjære kjøn underveis, men det har jammen ikke vært mange. Vi hadde et tilbakeslag i 98, vi hadde et oljeprissjokk på 80-tallet, og vi hadde en finanskrise i 2008. Men oljenæringen har ikke vært utsatt for de store prøvelsene, er vel kanskje et poeng her. I dag så har dette snudd ganske betraktelig, og spesielt etter det store omslaget vi hadde i 2013-2014, da OPEC kastet kort og ble lei av å gi fra seg markedsandeler til kostnadseffektive amerikanske produsenter, og overlot altså til markedet å danne priserne. Da falt oljeprisen som kjent ganske markant. Og det vi hadde bak oss i Norge, og ellers i oljenæringen også, var 15 år med ganske kontinuerlig vekst. Den veksten hadde skapt forventninger om at ting ville vedvare, og den usikkerheten som det nå tas høyde for, var kanskje ikke så uttalt i planene for oljeselskapene i den perioden. Så ting pekte oppover. Det gjaldt inntektene, det gjaldt inntjeningen, men det gjaldt også kostnadene i selskapet. Og det ble en kjempemessig utfordring når oljeprisene ventet nedover, og selskapene fikk mindre å rutte med fra 2013 til 2014. Ettersom pengene fortsatt fosset ut i form av dyre store investeringsprosjekter som var i gang satt, og det ikke umiddelbart var intern kontantstrøm til å finansiere de. Med dette så har jeg lyst til å peke på et par ting, og det er at På den tiden spesielt, så sto oljeselskapene for to hovedutfordringer. Det ene var å skape lønnsomhet på kort sikt etter den utviklingen vi hadde hatt i kostnadsbildet, og med det nylige fallet i oljeprisen i minne. Det har man grepet fatt i løpet av de to-tre siste årene, med interne kraftige forbedringsprogrammer, rebalanseringer og porteføljer, og se på feltutbyggingskonsepter med nye øyne og digitalisering i driften og you name it. Så langt så ser det ut til å ha kastet av seg. Og man rapporterer nå om at driftskostnadene er kommet ned, og at nullpunktprisene for nye feltutbygginger er kommet ned, og den øvelsen som selskapene har vært gjennom har dermed rustet denne næringen mye bedre for lønnsom aktivitet i årene som kommer. Når det er sagt, så er et par reservasjoner man må huske her, at når oljeselskapene kommuniserer om dette og sier at de har kommet nullpunktpriserne, har kommet ned til 150 og ned mot 27 for gjennomsnittet av Statoils portefølje og så videre, så skal en ta det med en klype salt. For hvis du skal være veldig stygg, så er ikke det annet enn et tall på et papir. Fordi det som teller, det er jo hva disse prosjektene faktisk leverer på når de er ferdige og når de har bevist seg, for å si det sånn. Dette er planer og hva planene tilsier og hva ambisjonene i så måte er, som er reflektert i de feltutbyggingsplanene som virker. Og hvis den skal være enda litt styggere, oljeselskapene har ikke hatt for vane å levere det de lover. Det vi må også ha i bakhodet. Det er en lang periode der de har lovt ganske kraftig produksjonsvekst, uten å ha klart å levere på det, for eksempel. De har levert lønnsomhet, og de har skuffet aksjemarkedet når det gjelder lønnsomhet. Så det må man også ha i bakhodet. Man skal ta det med i klipp og salt, det som kommer om lønnsomhetsutsikter fra oljenæringen. Men det har skjedd store ting de siste årene som har brakt utgangspunktet et store skritt, tror jeg vil si, i rett retning. Det bringer oss til den andre hovedutfordringen, som kanskje har mer med dagens tema å gjøre, og det er å legge et grunnlag for langsiktig vekst.
Og der det, som Eirik og andre har vært inne på hittil, gjennom den perioden og historien om norsk sokkel, så har oljenæringen stått overfor en utvikling der etterspørselen etter produktene deres nærmest kunne tas for gitt. Det har vært nok så lite usikkerhet rundt etterspørselsutsiktene, og det har vært i lange perioder så har det også vært sånn at dette reflekteres i prisutsiktene, ved at de hovedtrekk har pekt oppover. Så det som et betydelig omslag nå de siste årene, det at en kan ikke lenger på samme måte ta utsiktene for etterspørselen etter olje og gass for gitt. Så det en helt annen og mye mer grunnleggende usikkerhet rundt utsiktene for etterspørselen etter disse produktene, som oljeselskapene må ta innover seg. Men før jeg, og dette har jo med klimapolitikk å gjøre blant annet, men før jeg går dit, så det andre restriksjoner også som er relevante i forhold til oljeselskapenes langsiktige vektutsikter. Og det at de mangler ressurser. De mangler tilgang til attraktive leiteareal. De mangler tilgang til ressurser som kan bygges ut til rimelige kostnader og til god lønnsomhet i områder og regimer som de er kjent med og er komfortable med å operere i. Så det, sånn sett så det også en ny risiko på produksjons- og driftssiden i oljeselskapene. Knappheten på ressurser som har gjort seg gjeldende i hele den vestlige verden, ettersom konvensuelle ressurser har i ferd med å bli uttømt, ikke bare på norsk sokkel, det modnes i Kanada og på Storbritannia og deler av USA og så videre, så det en fremskreden modning på gang. Det gjør at oljeselskapene må ta en andre typer risiko enn det de har tatt tidligere. Det teknologisk risiko, det nye typer undergrunnsrisiko, og det ikke minst også politisk risiko, ettersom man må bevege seg inn i land og regimer som rike på ressurser, men som ikke kjent for den stabiliteten som oljeselskapene vant til fra den vestlige verden. Så her ligger det også restriksjoner på det som vekstpotensialet for oljegassnæringen. Så til etterspørselssiden. Etterspørselssiden står jo da overfor en fundamental usikkerhet som langt på vei, tror jeg vi kan si, knyttet til klimapolitikken. For hvis klimapolitikken lykkes, så skal man altså drive en kile, som økonomer kaller det, inn mellom den prisen som oljeselskapene mottar og den prisen som vi andre betaler på bensinpumpene, for å si det sånn. Og det kostnaden for samfunnet ved CO2-utslipp. Dette betyr at vi skal stilles over for høye priser i forbruket av olje og naturgass. Det skal dempe etterspørselen, og det skal i sin tur medføre at oljeselskapene skal motta en relativt låg pris for det som produseres. Så dette skal skape insentiver eller motivasjon til dempe etterspørselen, og deretter også redusere tilbudene og komme i mål med de produksjonsutsiktene og etterspørselsutsiktene som forenlige med en global oppvarming i tråd med de ambisjoner og mål man har. Ja, hvis jeg skal se her, ser dere på kort sikt lønnsomhet, på lang sikt vekst, og når det gjelder de langsiktige ambisjonene, så langsiktige utfordringene, så de drevne både av forhold knyttet til ressursknapphet og drift og tilgang, mens på etterspørselssiden så det drevet av utsiktene for markedene, som ganske annerledes enn det de pleide å være. Jeg tror jeg skal runde av det her, så greit. Ja. Ja, bare et spørsmål til deg, Klaus Moen, som for så vidt ikke akkurat går på det økonomiske, men det kom en rapport fra DNV GL nylig, som viste oss at når verden elektrifiseres mer og mer, så trenger man også litt mindre energi, fordi at elektrisiteten mer effektiv når den kommer fra fornybart, enn når den kommer fra kull og olje og gass. At man trenger litt mindre. Ja, har du vært borte i noe av dette her? Og ja, har du sett på det i et økonomisk perspektiv? Nei, dette ikke noe jeg regner på i detalj overhovedet. Men har ikke det vært interessant, egentlig? Jo, for all del, men det litt teknisk dette her. For det for å si litt enkelt, den lekkasje av energi i konverteringen fra fossile brensler og over til energi, og denne lekkasjen ikke så stor når du bruker fornybar kilder, for å si litt enkelt. Mm. Mm-hmm. Så behov for primær energi vil således falle litt, men uten at det har så mye med forbruket, ditt og mitt sitt forbruk å gjøre. Men vil ikke da på en måte volumen man trenger å bli litt mindre? Jo, isolert sett så vil det. Men tar man med det i betraktningene nå, eller er dette en ny problemstilling?
Nej, det är inte en ny problemställning. Det är det inte. Så jag är helt säker på att Eirik och andra regner på sina scenarier så är disse konverteringsfaktorerna och övergångarna med i betraktningen. Om man skiljer mellan primärenergi som är det primära behovet som trängs för att försyna världen och sekundärenergi som är den energin som är faktiskt efterspår. Detta är intressant. Det må vi höra mer om. Kan inte du skriva om detta på energi och klima? Ja, jo. Tusen tack ska du ha. Du är också förresten för du går, du är också i krangel eller i diskussion med Eirik Wærnes som är Anders Bjartnes och flera här på Twitter varje dag. Så de är där som inte är på Twitter och som har lust till oss att följa med på den diskussionen, meld dig på där. Där kommer det också ofta väldigt goda förslag till artiklar man kan läsa och sätta sig mer in i problemställningen vi är in på nu. Alla dere tre är med på att lägga ut mycket bra. Uvänner i alla läger. Ja, men det är ju helt uenighet för fram en god diskussion. Tusen tack Klaus Mohn. Tack ska du ha. Da skal vi over på neste tema. Det er forfatter og kommunikasjonsrådgiver Anne-Karin Sæther som skal opp på podiet nå. Hun ga ut boka «De beste intensjoner oljelandet i klimakamp» før i vår. Og da fikk du en hel rekke anmeldelser og veldig mange gode. Og Aftenbladet her fra Stavangers tidligere sjefredaktør Tom Hetland, han skrev blant annet følgende: «Ikke minst venner av oljeindustrien gjør klokt i å ta på alvor Anne-Karin Sæthers velfunderte varsku.» Og anmelderen i vårt land kalte Sæthers analyse av oljebransjens og Statoils kommunikasjonsstrategier for briljante. Bransjebladet, bok 365, ga Sæther en sekser og skrev blant annet følgende: «Man kan ikke annet enn å beundre det nitidige og møysommelige arbeidet forfatteren har pløyd ned mellom permene.» I avslutningen av anmeldelsen står det: «På en stillferdig og godt dokumentert måte varsler boka behovet for å tenke nytt før det er for sent.» Anne-Karin Sæther skal nå gå igjennom deler av den informasjonsstrategien oljenæringen har holdt seg med de siste årene. Og da er spørsmålet: vil oljenæringens kronargumenter stå seg i møte med en tøffere opinion, klimapolitikken og klimaendringene? Vær så god. Takk skal du ha. Setter du i gang PowerPoint? Ja, det skal Lars Henrik gjøre for deg. Tusen takk for invitasjonen. Fint å se både kjente og ukjente i salen. Og tusen takk til Klimastiftelsen for at dere lager møteplasser sånn som det her. Jeg skal da snakke om tre argumenter som mange, ikke alle, men mange oljefolk bruker i klimadebatten for å skape støtte til behovet for en fortsatt satsing på olje og gass og høy aktivitet på sokkelen. Og det første av de tre argumentene jeg skal gå gjennom nå, det er det første, det er klimavennlig olje. Det har blant annet blitt formulert sånn. Her ser vi Nikolai Astrup fra Høyre. Han sier vi har en veldig klimavennlig oljeproduksjon sammenlignet med veldig mange andre land. For en del år siden så var det mange politikere som sa vi hadde verdens mest klimavennlige oljeproduksjon. Nå har man moderert seg litt og sier at vi har relativt klimavennlig produksjon sammenlignet med veldig mange andre. Eldar Sætre har sagt det er bra for klima å bygge ut Lofoten. Og nå nylig hadde vi denne saken i Aftenposten, der det ble sagt at det var på grunn av klima, i hvert fall på forsiden, da Eldar Sætre sa ikke det, det må jeg legge til, men tolkningen av det ble dette. Og det er jo det man på en måte legger opp til også, det man sies. Tanken er jo selvfølgelig at utslippene under produksjon i Norge er litt mindre enn i veldig mange andre deler av verden. Og hvis man kan bruke norsk olje i stedet for olje fra andre steder, så vil det bety litt mindre utslipp. Og mindre utslipp, det er bra for klima, ergo blir det klimavennlig. Men kan vi si at olje er klimavennlig? For de av dere som måtte ha lest George Orwell sin bok 1984, så kjenner dere til begrepet nytale. I Oceania, som
1984 handler om, så det en språkføring som bare inneholder positivt ladde ord. Og grunnen til at man fører et sånt språk at man ønsker å påvirke virkelighetsoppfatningen til de som bor i landet. Så i Oceania så har man da et kjærlighetsministeri som terroriserer befolkningen, og et sannhetsministeri som hele tiden endrer på hva som sant og hva som historien. Så jeg mener det nytale, og fordi noe som skader klima, det kan ikke være positivt for klima, ganske enkelt. Og så det et poeng som Anders var inne på tidligere, at det jo under bruk de virkelig store utslippene fra fossil energi kommer. Det bare noen få prosent som kommer under produksjonen. Så når du kjører bilen din på motorveien, og det en fossilbil, så har det ikke så veldig mye å si om bensinen stammer fra Nigeria, Angola, Norge eller Venezuela. Det jo også et poeng her at det mange produsenter som renere eller mindre skittne enn Norge. Det finnes blant annet to store felt i Saudi-Arabia som sies å produsere med betydelig mindre utslipp enn de norske. Og Safania, som et offshore-felt, verdens største offshore-felt, produserer ifølge forskningsstiftelsen Carnegie med halvparten av utslippene sammenlignet med norsk sokkel. Ja. Og samtidig som det mange der ute som kan produsere med mindre utslipp under produksjon enn oss, så det også en del felt her hjemme som veldig skittne. Det jo derfor man snakker om gjennomsnittet helst. Glitne og andre relativt små felt i slutten av sin levetid produserer veldig ofte med veldig store utslipp. Og så har jo også Statoil felt i utlandet som produserer med store utslipp, blant annet på grunn av fakling. Og argumentet om at oljen klimavennlig, det hviler på et par forutsetninger om at vi erstattes av annen olje hvis vi trekker vekk noe av vår olje, og at den oljen skittnere enn vår. Nå det ganske lav oljepris og bra tilbud, men det ingen garanti for at det alltid vil være sånn at oljen vår vil bli erstattet av annen olje. Og det heller ikke sikkert at oljen vi som kommer inn vil være skittnere enn vår. Det kan være renere alternativer. Så det altså ingen garanti. Og før jeg går videre så vil jeg også vise til denne mannen som heter Michael Turnbull. Han statsminister i Australia. Og han bruker samme type argumentasjon som den norske regjeringen gjør. Og han har da kull å tilby, og han mener at kullet fra Australia klimavennlig. Det bra for klima med kull fra Australia, fordi det har litt mindre utslipp enn veldig mye annet kull. Så dermed kan man si at alle, bortsett fra de som aller mest skittne, kan peke på noen andre og si at de bedre enn de. Neste argument at gass en klimaløsning. Det argumentet stammer fra midten av 90-tallet og ble på en måte det ble tatt i bruk i forbindelse med gasskraftdebatten. I 1995 lagde Econ en rapport som Jens Stoltenberg ble veldig fornøyd med. Han var da nærings- og energiminister. Og han kunne vise til at norsk gasskraft og norsk gasseksport ville være bra for klima, fordi alternativet var skittnere energi i Europa. Og denne argumentasjonen blitt veldig mye brukt. Her ser dere et eksempel på det med Carl Eirik Skjøtt Pedersen. Poenget jo at man hele tiden sammenligner med kull og sier at kull mye mer skittent. Hvis vi har gass i stedet for kull, så vil det redusere utslippene.
i hvilken grad det blir erstattet og hvor mye utslippene reduseres med, litt usikkert. Og det vanskelig å få oversikt over det også. Det i det hele tatt vanskelig å vite. I den viktigste sektoren der gass og kull konkurrerer, nemlig strømsektoren, så det jo veldig mange andre aktører også. Den norske gassen som selges til Europa, omtrent en fjerdedel av den, på strømmarkedet. Og hvis man tenker at den fjerdedelen som en kakebit der, strømproduksjonen, så det da mange andre aktører innenfor strømmen. Det ikke bare kull, det selvfølgelig de fornybare energiene, annen gasskraft og atomkraft og kull. Så hvor stor del som faktisk konkurrerer ut kull, vanskelig å si. Og så det også usikkert om det sånn at man har bare halvparten av utslippene til kull. Hvis det metanutslipp som store, så vil det medføre at regnestykket kanskje ikke så bra. LNG krever mye mer energi, så da blir også utslippene høyere. Og kulllobbyen, de elsker jo den type rapporter som sier at det ikke så stor forskjell på kull og gass i alle tilfeller. Noen ganger så ligner det nesten. Men de har jo selvfølgelig sin agenda. Ellers så det jo da en ting som veldig sjelden kommer fram når man snakker om gass, og det at det faktisk konkurrerer med fornybar energi. Og i tida framover så vil det antagelig bli mer snakk om at det konkurrerer med fornybar energi, og da vil det være vanskeligere å framstille gass som en klimaløsning. Det tredje argumentet som brukes mye, det at verden trenger energi. Det stadig flere mennesker, og det også stadig flere som skal løftes ut av fattigdom. Da trenger de kjøleskap og bil, og de skal ha leselys på kvelden, og så videre. Og da sier argumentasjonsrekka at vi fortsatt trenger fossil energi for å dekke dette behovet, og når vi først skal ha fossil energi, så det best at den kommer fra Norge. Tord Lien, da han var olje- og energiminister, så sa han at når vi vet at 1,3 milliarder mennesker mangler tilgang på elektrisitet, så forteller det meg at verden trenger norsk olje- og gassproduksjon i lang tid framover. Toril Vidvei, som var olje- og energiminister fram til 2005, hun ble spurt i et intervju der hun snakket om Lofoten, om hun mente at norsk oljeproduksjon var en form for bistand eller uhjelp til de fattige. For da hadde hun argumentert for at det ville være veldig usolidarisk av de rødgrønne som da skulle ta over, og ikke hente ut olje fra Lofoten og Vesterålen. Det ville være usolidarisk med alle de fattige i verden som trengte energi. Så Aftenposten spør, ja, mener du da at norsk oljeproduksjon en form for uhjelp? Ja, så absolutt, sa Vidvei. Og Ola Borten Moe, da han var olje- og energiminister, så viste han også til et bilde fra en jordhytte på landsbygda i Ghana, og sa at denne familien trenger leselys, de trenger energi. Det et argument for fortsatt aktivitet på norsk sokkel. Men veien lang fra Goliat til Ghana. Og det jo også det jo 99,9% av den norske oljen og gassen leveres jo til OECD-land. Gassen leveres i all hovedsak til Europa, og oljen leveres til Europa og andre OECD-land som USA, Kanada, ja, men først og fremst Europa. Og så det jo også et poeng at olje i veldig, veldig liten grad brukes til elektrisitet. Det først og fremst gassen som brukes til elektrisitet. Og nå framover så ser vi at solenergi vokser, og vokser veldig mye mer enn det IEA har forutsatt. Så når de da nylig kom med en rapport som energi og klima skrev om, der de antar at
60% var det vel, i de neste 15 årene av ny elektrisitet vil være fornybar energi, så kan det være at de undervurderer det. Ray Kurzweil, som er Googles framtidsforsker, som forutså veksten i internettbrukere, han mener at vi vil se en eksponentiell vekst i solenergi med en dobling cirka annet hvert år, sånn at i 2015 så kan solenergi dekke behovet. Og nå ser vi at solenergi er konkurransedyktig med fossil energi på pris veldig mange steder i verden. Og hvis du da bor på landsbygda et sted og aldri har hatt energi tidligere, hva velger du da? Velger du det fossile eller velger du det fornybare? Så summa summarum, det er først og fremst penger det handler om. Det er det beste argumentet til oljeindustrien. Og jeg tror at man kanskje kunne vært litt mer edruelig og sagt at det er på grunn av penger vi er i olje og gass. Det er ikke for å hjelpe klima. Yes, der forsvant Anne. Men det hadde vært befriende da, om man ikke argumenterte med klima på samme måte som man gjorde nå, men bare sa det som det var, rett og slett. Tusen takk skal du ha. Er det noen som har spørsmål til Anne-Karin? Først applaus, og så et spørsmål eller to. Hvis noen har et spørsmål, så kan de ta det nå, eller så kan de ta det etterpå. Der er en der nede, vær så god. Klimaaktørene må sitte sammen og diskutere dette her i fellesskap. Ikke penge for å ta ut. BT sier sin til at alt som handler om sikkerhet skal være åpent mellom selskapene. Hvorfor kan ikke vi gjøre sammen med denne klima? Tusen takk skal du ha. Da er det neste mann, og takk til deg, Anne-Karin. Vil du kommentere dette, eller vil du... Ja, det kan eventuelt andre ja, det er fint. Etterhvert. Supert. Ja. Takk skal du ha, og boka til Anne-Karin, den kan også lånes her på Sølberget bibliotek. Hvis ikke, så er det helt sikkert den bokhandelen i nærheten som kan ordne det. Anbefales. Hvordan er oljenæringen i Norge rustet til å møte den nye situasjonen? Det er tema som også Bjørn Vidar Lerøen skal få lov til å snakke om. Vær så god. Han påstår at han er blitt en form for pensjonist, for han har nå sluttet i norsk olje og gass etter noen år. Og nærmere 50 år har du fulgt den norske oljenæringen. Delvis fra innsiden da du var i Statoil. Hvor lenge var du der? 17 år. 17 år. Og så var du også i norsk olje og gass en stund, og så har du vært kritisk journalist. Eller jeg er fortsatt kritisk. Ja, det er godt. Det er veldig, veldig bra. Og nå driver du ditt eget firma som du kaller Lerøen Media. Ja. Og hadde altså din siste arbeidsdag for norsk olje og gass en gang på forsommeren. Og fra å være i en situasjon der prisene stadig gikk opp, der etterspørselen gikk opp, så har jo oljenæringen nå kommet i en annen situasjon der det stilles spørsmål både med produktet og også på en måte at det finnes flere alternativer som etter hvert blir konkurransedyktige. Og klimaspørsmålet var jo kanskje før mer et tema for Natur og Ungdom og SVs landsmøter, men det er jo kommet overalt nå. Hvordan tenker du at oljenæringen i Norge er rustet til å møte dette her, den nye situasjonen? Henger de igjen i gammel tankegang, eller er de klar? Nei, for det første så vil jeg si om prisen, prisingen, til det Klaus sier, det er jo helt rett. Det er en syklisk industri. Priser har gått opp, og priser har gått ned. Ikke nødvendigvis en rekkefølge, men de har beveget seg. Denne gangen så har det, er det den krisen vi nå refererer til, 2013-2014, den er mye bredere sammensatt. Den har en mye tydeligere grønt element i seg, altså klimaproblematikken. Men den er mye mer strukturell, og den kommer til å føre til radikale endringer for selskapene, varige endringer for selskapene og for forbrukerne.
Det ikke riktig at oljeselskapene ble til for å tjene penger. Oljeselskapene ble til fordi at vi trengte energi. Vi trenger fortsatt energi. Og mitt store tankekurs, jeg kommer til å klappe i hendene og heie på all fornybar energi. Der vi kan erstatte fornybar, lønnsom fornybar energi, der skal vi gjøre det. Der skal fossile med en gang fases ut. Men så har jeg et kontrollspørsmål. Kortsiktighet, langsiktighet. 2030-perspektivet, utfasing, ingen flere konsesjonsrunder, iskantproblematikk, alt det vi diskuterer i Norge, omdømmebelastningen som vi mener olje- og gassalderen har påført oss. Det er ganske spesielt i et av verdens rikeste land å fremføre så mye klagesang som i Norge. Ja, altså det er, vi har verdensrekord i det meste, også i det å beklage oss. Jeg stiller et kontrollspørsmål. Hvem tar risikoen etter 2030 på den oljen og gassen vi mangler? Altså regnestykket til Anders, jeg har ingen problemer med det regnestykket som Anders og de byggeklossene. Jeg har 5 unger som har bygget Lego alle sammen med stor glede. Jeg tror aldri vi var opptatt om det kom fra et fossilt element eller det kom fra andre ting. Men hvis du kan få Lego-klasser bygget av andre materialer enn fossil, glemmer det. Men hvem tar ansvaret for den oljen vi da kommer til å mangle? For poenget er at vi produserer fra en serie, ca. 600 felt, som er alle på en måte på nedadgående. Og så er det klart at oljeforbruket som sådan vil gå ned, men det vil fortsatt være så vidt mye behov for olje og gass for å få det regnestykket totalt til opp, at noen må ta ansvar for å levere det. Men kan det da tenkes at det finnes andre land som kan produsere den oljen for en rimeligere penge enn det man kan i Norge? Markedet, slik markedet fungerer, etterspør den oljen før etterspør den norske. Men vi skal være klar over det. Det er ganske brutale endringer vi står overfor. Jeg synes at Eiriks resonemang er ganske gode. Og så tilhører jeg da på en måte denne på en måte såkalte pensjonistgenerasjonen, som på en måte er på en måte rimelig formuen og har på en måte stor valgfrihet til å på en måte kunne shoppe ting på en måte og reise rundt på kloden. For 14 dager siden så var jeg på Island. I 9 dager og fotograferte i det indre av Island. Der bodde 336.000 mennesker. Det er den islandske befolkningen. Men det de fortalte meg, og det jeg så overalt på Island, der det var konsentrasjoner av turisme, kinesere, 1,3 millioner turister. Det holder liv i Islands økonomi, så det er fantastisk turisme. Fantastisk med folk som reiser til Lofoten og Vesterålen. Men hvordan kommer de der? Hvordan reiser de dit? Altså, jeg mener der er noe ved disse resonemangene som er ganske brustende og på en måte tynne. Igjen, jeg kommer til å heie på all fornybar energi. Og hvis dere vil virkelig spisse dette, så dra hjem og kjøp en elektrisk bil. Avbestill Sydenreisen. Og ring til Terje Mo Gustafsen, som er veidirektør, og sier det slutt å legge asfalt. Skaff oss gode grusveier. For å sette det helt på spissen. Det krever faktisk en endring i livsstil. Det har du vært opptatt av, og det er også et godt tema som egentlig vi bør gå mer inn i, og det skal vi nemlig gjøre på neste klimafrokost, for der er tema taxfree og flytrafikk. Så da blir dette tema. Jeg synder selv mot dette, for jeg har på en måte bare i løpet av de siste 2 ukene foretatt altså 3 utlandsreiser med fly. For jeg har hatt råd til det, og jeg har hatt behov for det. Men spørsmålet, er det bæredyktig i, på en måte, i det totale klimaperspektivet? Og det spørsmålet må jeg stille meg, og det må andre stille seg, og du og alle vi som sitter der, og langt fra flere. Det fører til en endring i livsførsel. Men dette synes jeg er et godt poeng. Det kan vi diskutere i 2 stive timer den 8. november i Oslo, så velkommen. I Aftenbladet nå i helga så kunne vi lese om oljenæringens 2 ansikter, at for eksempel Statoil sammen med BP, Shell og Total lobba sterkt imot EUs subsidier av fornybar energi. Det var den brittiske avisa The Guardian som avslørte dette. Og også gjennom medlemsorganisasjoner har oljebransjen i Norge lobba for å svekke EUs klimamål mot 2030. Du er ikke med på premissene, du? Jeg er ikke med på premissene, fordi jeg refererer da til det som, du kan si, det, hvor mye vil nok være nok. Altså, oljeselskapene er godt forberedt til den endringen som kommer. Og det som kommer til å legge vesentlig til i bunn... Men da snakker vi om oljenæringens 2 ansikter her. Ja, da snakker jeg om det bidrag som teknologisk vil komme fra denne industrien, fra romfartsindustrien og oljeindustrien i særdeleshet for å få verden til å konvertere til mer fornybarhet. Jeg legger til grunn Eirik Wærness sitt resonemang. Jeg er helt enig. Det må bygge på like vilkår.
det må bygge på kommersialitet, altså det vi skal bringe frem, altså i et marked som fungerer, så det de kommersielle løsninger som blir valgt. Så kan vi selvfølgelig si politisk, vi ønsker å straffe da, for eksempel med karbonskatter, en næring, og så ønsker vi å premiere da en annen næring som for eksempel driver vindmøller med underskudd. Men er det ikke dette som er det geniale med... Eller som forvarer folk i Hardanger med monstermaster? For det har en pris dette også. Ja, men er det ikke dette som er det bra med avgiftssystemet? At man kan legge en høy avgift på det man vil ha mindre av, og så kan man fjerne avgifter på det man vil ha mer av. Igjen, til min gode venn Eirik, som sikkert har gått for å regne videre på disse tingene, så sier jeg, gå ned og fortell det til bønderne på Jæren. Et CO2-fritt landbruk, hvordan vil det se ut? Men er ikke dette blandet kort med litt? I tillegg, når det gjelder vår livsførsel, så kan du... Nå blander du kortet litt, synes jeg. Nei, jeg blander ikke kortene. Men da kan du invitere biskopen i Borg. Men nå snakker vi egentlig om avgiftssystemet som... Har kjøttfrie dager. Alt dette henger nemlig sammen. Enig i det. Energi. Enig i det, men nå snakker vi egentlig om olje, om på en måte avgiftssystemet. Det man vil ha mindre av, kan man gjøre dyrt, og det man vil ha mer av, kan man gjøre billig. Du kan godt få mitt. Dette er jo politikk. Industrien har vært en sinke i forhold til å tenke nytt. Men det skjer en endring. Du kan godt få mitt til å si det. Tror du at Lofoten Vesterålen noen ganger blir åpnet? Nei, det tror jeg ikke. Det er en stor symbolsak. Men alternativet til Lofoten Vesterålen kan være oljesand i Kanada. Det kommer an på hvordan politikerne i Kanada også oppfører seg. Ja, det gjør, men jeg bare sier det. Et alternativ, for jeg er med på premissene for et møte som dette. Men jeg er ikke med på premissene på at vi liksom... skal kvitte oss med olje og gass. Altså på noen måte ansvar for den gjenværende oljen som det vil være behov for å finne og produsere. Siste spørsmål. Statoil planlegger at om lag 20% av investeringen i 2030 skal være i fornybar energi. Nå viste Anders Bjartnes her at kanskje man kan endre det forholdet 2080 litt mer, sånn at mer av det de da leverer i 2030 er fornybar. Og mer hvis det fornybare er mer lønnsomt, så tror jeg investeringen blir 100% fornybar. Takk skal du ha, men du må komme til Oslo den 8. november og være med på klimafokus om tekstfri og flytrafikk, for du har sterke meninger om det. Det er det ingen tvil om. Tusen takk skal du ha. Da, vi kan ta spørsmål etterpå, for det er litt dårlig lyd når vi stiller de spørsmålene, så da blir det litt dårlig for de som ser på hjemme. Wenche Skorge, du kan også komme opp. Du er kommunikasjonsrådgiver og skribent, og du er bosatt i Stavanger du også, sånn som Lerøen. Og du har jobbet i Statoil du også, i 23 år, i informasjonsavdelingen. Men så forlot du denne næringen for en stund siden og begynte å jobbe for deg selv som rådgiver. Du har også god innsikt i oljenæringens informasjonsstrategier. Og så deltar du i det offentlige ordskiftet og terger på deg folk av og til, har jeg lagt merke til. Og sist var det da direktøren i Norsk Olje og Gass, Karl-Erik Schjøtt-Pedersen, som sa at du hadde tjent til livets opphold ved å jobbe i oljenæringen, og da syntes han at det var rart at du kunne kritisere ditt tidligere virke. Hvordan oppleves det å være pådriver for en mer omfattende og raskere energiomstilling når man bor i Stavanger og har din bakgrunn? Jo, det er interessant. Man blir jo sett på litt som desertør, og jeg synes det er veldig synd, fordi at grunnen til at jeg deltar i dette årsskiftet er nettopp fordi jeg har tro på oljebransjen, og fordi at jeg har vært med så lenge at jeg har sett både hva oljebransjen er god for, og jeg har fulgt med i klimaproblematikken siden den. Kan ikke bare ta den da? Jeg har vært med, jeg har sett på utviklingen i klimaproblematikken siden den. Nå er det i orden. Nå var det lyd. Nå er det i orden, ja. Nei, og jeg har følt med i utviklingen på klimaproblematikken siden den for alvor gikk opp for oljeselskapene. Men det er litt sånn i olje, i alle fall her i Stavanger, det er mange gode grunner til, det kan jeg si kanskje litt mer om etter hvert, men det er litt sånn Bush-doktrin som gjelder, enten ser du med oss eller ser du mot oss. Og for mitt vedkommende så må jeg si litt om hvor jeg kommer ifra, og det er ikke sånn for mitt vedkommende. Jeg har ikke et ekstremt syn på oljebransjen. Jeg mener at vi skal utvikle de feltene, drive videre det vi har, og at vi skal kunne lete imot noen områder. Ikke i Lofoten, ikke i Barentshavet, i alle fall skal vi være forsiktige, men vi skal drive virksomheten videre på en forsvarlig måte. Og jeg kjenner også til Statoil fra gammelt av. Det var et ekstremt offensivt, modig selskap med utrolig mange flinke folk, og det var ingen utfordring som var for store. De gjøv på og løste de mest utrolige oppgaver.
Og det var alltid, der kom delegasjoner fra Texas og sa, what you guys are doing here is just crazy. Vi mistet Sleipner-plattformen en morgen, og samme ettermiddag så hadde statens ledelse klar en strategi for å løse problemet. Altså, jeg har hatt forventninger til Statoil, og Statoil tok på alvor klimaproblematikken ja, fra rundt, skal jeg si, 1990, rundt Rio-møtet. Da ble det alvor. Men så, hva skjedde siden? Jo, i Statoil, klimavitenskapen gikk videre, og det ble, problemet ble mer og mer tydelig. Hva gjorde Statoil? Jo, de gikk inn i oljesand, og de gikk inn i shale. Begge deler er ikke bra for klimaet, det vet vi jo veldig godt. Og kunne Statoil gjort noe annet? Kunne Statoil lagt om, vært et foregangsselskap? Det var eit av den norske stat, som hadde, og de hadde et omdømme, det var ungt og offensivt ennå. Kunne det ha lagt frem en grønn strategi for den store eieren sin og fått aksept for den? Kanskje de kunne gjort det? Hadde Statoil vært verre stilt i dag hvis de faktisk hadde gjort det? Vel, de hadde i hvert fall sluppet å skrive om nesten 100 milliarder kroner på eventyrene i Nord-Amerika. Så når jeg har deltatt i denne debatten, så er det ikke bare for å kritisere Statoil, men det er for jeg har grunnleggende tro på hva Statoil kan, hvis de faktisk vil. Og i dag så hadde Eirik Værnes veldig mange gode tanker, tenker jeg om det. Du har sagt at denne regionens verdensbilde samsvarer med oljebransjens verdensbilde. Hva legger du i det? Jo, jeg legger det i det at vi er, det, altså det gjelder Norge, men det gjelder også men det gjelder, alt som gjelder olje i Norge gjelder jo ekstra sterkt i Stavanger, men vi er jo alle en del av det oljeindustrielle kompleks. Vi har en bransje som er sterkt innvevd med det politiske establishment nasjonalt og her lokalt. Vi har arbeidsgiverorganisasjoner, arbeidstakerorganisasjoner, mange hundre tusen ansatte som er en del av dette. Etter hvert ble jo også oljenæringen, nei, finansnæringen en del av det. Så det er klart at det, og sammen så har vi nytt godt av dette. Det har vært en fantastisk fest. Vi har fortalt forførende, fantastiske historier om oljeventyret. Og det er ingen som ønsker å være den type som sier når festen slutter, vi må rydde. Og så er det også en annen faktor som gjør at vi har fått, altså oljeindustrien i Norge startet med et politisk uttalt ønske om et mangfold. Det var et mangfold. Det var 3 norske oljeselskaper. Det var en leverandørindustri som var aktive. Det var internasjonale selskaper som hadde meninger. Siden så ble det 1 selskap. Norsk olje og gass overtok nesten all kommunikasjon, koordinerte og strømlinjeformer budskapene. Og Statoil trakk seg samtidig mer tilbake fra den offentlige debatten. Så dermed så har vi gått ifra en situasjon med mangfold til det motsatte. Men kan du utdype litt om hva du mener når du sier at vi har brukt mye ressurser på å skape denne fortellingen om oljeeventyret? Ja. Ja, altså jeg tror den bevisste og offensive kampanjen startet rundt år 2000 etter oljeprisfallet på slutten av 90-tallet når den var nede på 10 dollar. Da bestemte man for at, OLF skulle styrkes betydelig. Det ble veldig profesjonalisert, både når det gjelder lobby og kommunikasjon. Statoil styrker også sin informasjonsvirksomhet, men på en annen måte. Mens det ble mer, det gikk fra å være dialogbasert og hva skal jeg si, en mer ærlig integrering i resten av samfunnet til å bli et mer lukket selskap der de kjørte spektakulære markedsføringstiltak som å drapere hele bygninger på kontinent i Statoil-logo. De gjorde det samme her på Sola. Men det er vel ikke forbudt, det er jo... Det er overhovedet ikke forbudt, men det falt sammen, det må de gjerne gjøre, men det falt sammen med et skifte i selskapets kommunikasjonstilnærming, der det ble mer lukket, ledelsen trakk seg tilbake, og det ble mer standardiserte e-poster fra kommunikasjonsavdelingen. Og så enda viktigere, der ble lagt en plan for det som jeg kaller for helligkåringen av oljeindustrien. Fra før av så var det en industri, blant mange i Norge, lønnsom og viktig, ja, men en blant mange. Men så la de den kommunikasjonsstrategien som brukes fortsatt med at de knyttet det til velferden vår. Altså, Norges moderne velferd og vår situasjon som land skal kun knyttes til oljevirksomheten. Og det så fikk vi også det samme innen, de knyttet oss rundt også den andre pilaren som er altså nevnepolitikken. Der feltene skal
feltnavnene knyttes til nasjonsbyggerne våre, likestillingsforkjemperne og Hvorfor liker du ikke dette da? Nei, fordi at det har noe å gjøre med, det er en måte å forføre på, fordi at oljen skal knyttes til den nasjonale fortellingen om oss. Oljen skal være det samme som norsk identitet. Oljen skal knyttes til likestillingslandet Norge, og til likestillingsforkjemperen Gina Krog, som vi kunne lese i avisen i går, ble åpnet i Nordsjøen. Og det er jo ikke sikkert at hun hadde likt det hvis hun hadde vært her, for hun var jo et progressivt menneske. Så det er en bevisst strategi for å knytte landets identitet og historie sammen med oljevirksomheten. Og det etterlatte budskapet er at uten olje så er vi ingenting. Forrige helge så hadde Aftenbladet en større artikkel som jeg snakket om i stad, om oljebransjens to ansikter. De støtter klimamålene offisielt, og så jobber de imot på bakrommet. Hva er gjennomgangstonen i denne artikkelen? Hva tenker du om dette? Nei, jeg tenker at de traff spikeren på hodet der, fordi at det er jo nettopp det oljebransjen har gjort. De fleste her har sikkert lest den artikkelen, og Bjørn Vidar Lerøen var du var også innom det, og jeg googlet litt i går, og jeg fant blant annet en artikkel fra Reuters fra 2011. Det var da Statoil jobbet sammen med Canada, temmelig offensivt. Sjefen for oljesandvirksomheten der borte fortalte han hadde tatt imot 50 high level officials og delegasjoner i løpet av ett år, og det handler om å lobbe mot den avgiften som EU planla å legge på produkter fra oljesand. Så jeg tror det er veldig viktig at Aftenbladet tydeliggjør og synliggjør disse fenomenene. Mm. Oljebransjen legger til grunn for investeringsbeslutninger at fremtidig etterspørsel etter olje og gass kan bli så høy at man ikke når 2-gradersmålet eller målene i Parisavtalen på 1,5-grads oppvarming. Og så drøftes etiske dilemmaer som dette her regionalt i Rogaland. Rogalendingene er gode på praktisk moral og gode mennesker, men de er ikke så veldig opptatt av det å reflektere etisk rundt oljevirksomheten. Oljevirksomheten er for oss, det handler om penger og næring, og nå er man opptatt av å utvikle nye næringer, men det er fortsatt et næringsfokus. Oljen er, klimaet er i bakgrunnen, og det tror jeg det er mange grunner for. Men det er klart at denne regionen er det man kaller embedded in oil. Våre næringslivsledere og andre bjellesauer har reist i delegasjonsreiser til Texas i 40 år. Man har spist, og man har drukket, man har gått på seminarer, og man har vært på utflukter. Ingenting av dette er ulovlig? Ingenting er ulovlig, det er ingenting galt i det, og jeg påstår ikke at noen er korrupte, men jeg bare påstår at det har påvirket våre virkelighetsbilder og vår tankegang. Det har vært oljeindustriens hensikt, og der har de oppnått sin hensikt. Og jeg kan personlig si, jeg har mange anekdoter om briljante akademikere, klimaforkjempere, ihuga venstrefolk, som har kommet hjem fra USA og skifter syn på oljebransjen. Men nå tror jeg det er mange som har lyst til å kommentere her, så det er mange som sitter på første rad og tenker at de har lyst til å si noe her, så hvis noen vil ha 2-3-4 minutter igjen, hvis noen har spørsmål, hvis noen har en kommentar, så åpner vi for det, men der må folk komme frem sånn at man kan ta mikrofonen og bli hørt. Så Wenche Skorge, da tror jeg vi var ferdige med deg. Takk skal du ha. Er det noen som har et spørsmål? En kommentar, og det kan også være en meningsytring. Man er i et bibliotek, her er det veldig høyt under taket. Hvis noen har et eller annet de har lyst til å komme før vi sier takk for oss, så må de rekke opp hånda nå. Da er det en, men du må komme frem og si hva du heter, og så må du gjøre det kort. Så jeg tror jeg holder mikrofonen sånn at ikke du tar den. Hva er det du heter? Jeg heter Støre Norgård. Hvor kommer du fra? Vesterålen. Hva var ditt budskap? Ja, det er to spørsmål. Det ene er at hvordan går det an at det er 40 000 ansatte som er oppsagt i oljenæringen uten at produksjonen har gått ned? Og det andre er at i 2025 så antallet siste lønnsomt produserte olja er. Så Norge etter olja kan jo være hydrogen. Er det noen som har lyst til å svare på dette, eller skal vi la den henge i lufta og utfordre de som kan noe om dette til å skrive mer om dette på energi og klima? Der trenger vi debatter rundt dette her. Er det flere som har innspill, forslag til hva man kan jobbe mer med fremover, og spørsmål? Vær så god. Har vi 1 eller 2 minutter igjen?
Hei. Det er Tuesta som er litt opptatt i universitetspolitikken. Det som jeg lurer på er, hvem er det som kommer til å finne de nye svarene? Og litt, hva er vår rollen? Og så enkelt, altså, er det politisk satsing? Er det vi på universitetene som liksom må ha den rollen? Eller er det egentlig veldig naivt? Er det markedsaktørene selv som egentlig er de som faktisk utvikler nye kunnskapen? Altså, er det nå en sånn risiko for at politikerne tror at vi skal finne det opp på universitetene, eller er det liksom egentlig selskapene selv? Anders Bjartnes kan svare på det, men først så kommer Frode. Ja, takk. Tusen takk. Berge. Tusen takk. Det var lenge siden. Veldig, veldig hyggelig. Ja. Hva skal du snakke om? Du, veldig kort, det passer bra for det til Anders Bjartnes, det også. Frode Berge, her med næringsforening i Stavanger-regionen Hatten på. Anders, bare kort. Du startet med å si at det var hyggelig å være tilbake i Stavanger. Hyggelig å ha deg tilbake på besøk. En av de siste gangene du var her, så var du på besøk hos oss, og vi diskuterte Fornybar AS og ting rundt det, og lokalisering. Så har det skjedd en del ting siden sist, og regjeringen har nå kommet på en måte med sitt opplegg for oppfølging i forslaget til statsbudsjett for neste år. Så da vil jeg bare et kort, relativt, vil jeg innrømme, jeg må meg gi, relativt retorisk spørsmål. Hvor imponert er du av regjeringens oppfølging av Fornybar AS, sånn som det kommer til uttrykk i forslaget til statsbudsjett for 2018? Takk skal du ha. Derfor kan Anders avrunde. Ja. Takk, Frode. Jeg tror at det vi har sett der er vel et eksempel på at en sånn type forslag som kommer opp og som man kan ha store politiske ambisjoner rundt, da, som det å etablere Fornybar AS som en svær aktør, når det blir kvernet gjennom Finansdepartementets kritiske blikk, så dempes det mest mulig. Slik at den kan da kanskje bruke det politisk i argumentasjon, men i realiteten så er det ikke rare greiene igjen av det, sånn som jeg oppfatter det. Det er kanskje ikke så overraskende heller når du ser hvordan norsk politikk fungerer. Det Svein Tuesta er opptatt av er kjempeinteressant. Det er jo samspillet her, tror jeg, mellom på en måte både altså politikk på det store nivået, altså fra liksom Paris og hele veien ned til bystyrer, akademia og business, næringsliv som driver dette fram. Og det jeg kanskje har mest tro på alt, det er at veldig mange av de som du ser da, gjør seg bemerket i denne sektoren her internasjonalt, er jo folk som har snudd opp ned på noen industrier før. De er på vår alder. De har ødelagt telekomindustrien. De har ødelagt medieindustrien, og de tar gjerne en til før de tar AFP. Altså Elon Musk-type personer da, som kombinerer liksom det fornybare med det digitale, og kan tilte veldig mye ved hjelp av kombinasjonen mellom fornybar energi og digital teknologi på en eller annen måte. Men det er dette samspillet, tror jeg. Det er liksom politiske mål, ambisjoner, og veldig uoversiktlig, ikke sant? For det kan være like gjerne sånn at det er noen ord, altså et bystyre i Düsseldorf som sier at nå vil vi ikke ha dieselbiler mer, kan være en like viktig driver som en slags ambisjon om CO2-pris på $60 i 2030 for å fremme den endringen. Kommer disse elbussene som nå rulles ut over hele verden, det kommer jo som resultat av vedtak lokalt. Ikke på en sånn Paris-nivå. Et minutt igjen, da er det Erik Værnes. Jeg synes at han må få egentlig spare, for han har også fått en del sånn pirk underveis her. Så hvis du klarer det på ett minutt, vær så god. Ja, jeg har bare lyst på en kommentar her. Hvis vi skal gi Elon Musk skryt for fornybar energi, så må vi huske på at han stort sett holder på med batterier. Det er ikke så veldig fornybart. Den elektrisiteten som vi bruker til batteriene får vi håpe blir fornybar så fort som mulig. Sånn er det ikke i dag. Når kineserne setter en elbil på veien, så fyres den med 85% kull foreløpig. Heldigvis skjer den endringen fort også der. Men det er ikke spesielt fornybart akkurat i dag. Så på sånn sett så får vi håpe at utviklingen fortsatt sånn at det kanskje kan se ut, nemlig at vi dekarboniserer kraftsektoren før vi elektrifiserer bilparken.
Og det energiforbruket som Elon Musk legger opp til er ikke bærekraftig hvis vi alle skulle gjøre det samme. Tenk på energiforbruket med å flytte folk til Mars. Men så er det vel også sånn at man må igjennom en sånn periode før man blir fornybar. Takk skal du ha. Da takker jeg for alle som kom. Så er det sånn at Energi og Klima, som er vårt nettsted, vi har en gang i uka et nyhetsbrev som sendes ut klokka 7 om morgenen hver fredag. Det kan dere abonnere gratis på hvis dere går inn på energiogklima.no. Mange her sitter nå og har fått nytt påfyll, og noen er provoserte. Noen har kunnskap de tenker at de burde ha delt. Ta kontakt med oss hvis det er noe dere tenker at dere vil få frem. Hva sa du? Ja, i morgen kommer Klimastiftelsen sammen med WWF med en ny rapport som ser på statens risiko i forbindelse med oljeskatteregimet, så det kan være en liten oppfølger på bakgrunnen av denne debatten her i dag. Hjertelig takk til Kavli-fondet som støtter oss, og takk til Sølvberget som huset oss i dag i samarbeid. Vel hjem.